Da satser vi på hjerne og intelligens. Veldig inspirerende med Beethoven. Det er Grieg, mener du, Milva? Grieg, ja. Sa jeg Beethoven? Ja, du, det var kanskje en misforståelse, men det er jo Grieg. Sa jeg Beethoven? Hyggelig å treffe deg. Jeg trodde du hadde glemt det. Glemt det? Ja. Jeg har ikke glemt deg. Du har ikke det, altså. Nei, jeg glemmer aldri deg. Tenk på den veldig fin opplevelse, den der kvelden i universitetet, eller Øverland. Å oh, ja, den konserten. Ja, nydelig det der. Strykeorkester med mandolin. Blåskvartetten, mener du vel? Blåskvartetten? Ja. Det var den, ja. Jo, den, ja. Men jeg trodde at du kjedet deg, siden du sovna. Nei, det var vel nærmest at jeg blåste av under blåskvartetten. Nei, jeg trodde du ikke... Den var ikke dum! Men det var artig, den der. Men jeg trodde faktisk at du kjedet deg, altså. Nei, det årsaken var nærmest at jeg hadde vært i en veldig kunstnerisk krise kvelden i forveien. Jeg har skrevet dikt, midnattsdikt, om menneskesituasjonen. Det er mer, sånn tenkte jeg, et symbolsk angrep på reklamen, altså, og deodoranter, og sånn kunstig tilsetning av farvestoff i syltetøy. Ja, der betjener jeg meg av metafor. I forhold til... I forhold til... Hva da, liksom? Det kan vi godt se. Ja. Altså, jeg har det her, skjønner jeg. Bare tenke meg en situasjon. Men skrev du den at du bare kjenner situasjonen? Ser du hav? Ser du bølgene? Ser du menneskene? Ser du strand? Ser du lyset? Ser du morgenen? Ser du trærne? Ja! Du synes det er ordentlig at jeg sier hva jeg mener liksom, i forhold til disse tingene? Bare fint, bare kom her, bare fint. Ja, men er det helt bevisst fra din side at du for eksempel ikke i den sammenheng nevner noe om enkeltindividets maktkampas i forhold til de eksisterende strukturer som omgir oss? Skjønner du? Jeg mener, det jeg tror det er liksom, hva da med bassene i forhold til det? Hva da? Ja, hva da? Si meg en ting, du.